Leter du etter en induksjonskomfyr som alltid steker eller koker maten på best mulig måte, uansett hva det er, da har du funnet modellen her. Ovnen blant annet utstyrt med et unikt ventilasjonssystem som kombinerer det beste fra tradisjonell og moderne ovndesign. En av fordelene med induksjonskomfyrer den utrolig raske oppvarmingen av kokekar, og dessuten varmen svært lett å regulere. Så hvis du for eksempel har hatt et produkt med gasstilkobling, blir du ikke skuffet over induksjon, for de like gode. I tillegg har koketoppen en boosterfunksjon som du kan bruke når du har dårlig tid. Timeren som innebygd i koketoppen gjør det mulig å innstille en kokestektid for hver zone, hver for seg. Når tiden ute, slår zonen av automatisk. Ovnen i komfyren passende for 3-4 personer, ettersom den rommer 66 liter. Dette gjør komfyren til et opplagt valg for de fleste kjøkken og familier. Du vil også sette pris på at ovnen utstyrt med en opptinningsfunksjon, som perfekt til opptinning av kjøtt, brød og mye mer. Sikkerheten naturligvis også tatt hånd om. Du kan nemlig låse funksjonene på koketoppen, slik at små fingre ikke kan slå av noe eller komme til skade. Lurer du på noe, så sitter vi klare ved telefonen for å hjelpe deg.